Nei. Nei. Nei, nei, nei. Vil du sette og bla litt, eller? Ja, her står det 6. oktober, ikke sant? Ja. Ja. Så kommer jo adressa den 7. Og Fritz har i politiforklaringen sagt at han pleide å stå på trappa på hybelhuset når avisbudet kom, og ta imot avisen. Og dermed er det overveiende sannsynlig at han har tatt imot adressa for den 7. før politiet kommer for å hente den. Det er rett og slett ikke sant når politiet sier at Fritz ikke kunne ha tilgang til opplysninger fra avisene, for ikke bare har han jo kunnet lese dette før han ble pågrepet, men helt fram til 18. Til den 18. så får han jo lov til å sitte i varetektsfengselet og lese aviser. Høyst uvanlig. Han må jo sammenligne disse med avhører, da. I 1977, 1978 og i 1980-81 satt du i mange politiavhør. Ja, det var grusomt og slitsomt, og jeg ble tvunget, og jeg ble lært til ting som ikke stemte, som de sa. Jeg måtte finne på hvor jeg hadde vært. Altså, det var ting som hadde skjedd før, da, som de sa ikke stemte i forhold til hva jeg sa. Så måtte jeg da si hvor jeg da hadde vært. Jeg kjente ikke til dem, det de sa, og de spora de da snakket om. Men måtte finne på. Den første varianten, den tar sitt utgangspunkt her på denne siden av brua. Da forklarer han at han skulle da ha stått et eller annet sted i området her. Så kommer det en kvinne gående og begynner å gå over brua, og han følger etter henne. Han holder seg bak henne, og mens de går over brua så blir han da mer og mer seksuelt opphisset. Her ved enden av brua sier han at han tar rundt henne bakfra. Han forsøker å trekke buksa hennes ned, men det får han ikke til, sier han, fordi hun holder den igjen. Dette stemmer jo overhodet ikke med det objektive åstedsfunnet. Og så sier han at han tar henne med den ene armen han har og vipper henne over brurekkverket. Det har heller ingenting med virkeligheten å gjøre. Hun blir funnet et par hundre meter langs elva opp her. Først så pekte han ut et sted, men politiet sa at nei, det stemte ikke. Og så, sier Fritz, så pekte jeg ut sted nummer 2, men det stemte heller ikke. Og det ligger altså langt borti her. Så sier han da at i dette området ble Torunn overfalt. Men den posisjonen stemmer heller ikke med et funn som politiet har lagt vesentlig vekt på, og det ligger et godt stykke tilbake igjen i skråningen. Det han må huske på her, og det er veldig viktig, av å forholde seg, politiet må forholde seg til det Fritz Moen forklarer. Ja. Og så får du være så feil det vil. Her kan det gjøre seg gjeldende hukommelssvikt, og du kan... Men hadde det enda vært sånn? Jo, men det spiller ingen rolle. Hvis han hadde sagt det først at det var der, så sier han, det var feil. Ja, ok, kanskje han husker feil. Så sier han, ok, det var her. Så vidt jeg husker. Hva mener du med det? Jeg mener med at det er hans ord som skal nedtegnes. Det er hans anvisninger skal følges på rekonstruksjonen. Så får det stemme eller lappe. Men hvor lenge skal vi da avhøre han når ting ikke stemmer? Skal vi avhøre han til det stemmer med den teorien du har? Nå må du skille. Du må skille, og det har politiet gjort helt rett. De har fulgt hans forklaring til punkt og prikke. Nei, Frode. Nå har du ikke oversikten. Det er dokumentfast. At polititjenestemann slo i bordet og sa, nå får du fortelle sannheten. Ja,
Ja. Først så er han bedt om å fortelle sannheten. Så forteller han et hendelsesforløp som åpenbart da ikke stemmer. Nei. Og så slår politiet i bordet. Jeg forstod at Fritz ikke fulgte med, ikke fikk med seg det som skjedde, og smilte og nikket når tolken spurte om han hadde forstått, men jeg kunne se at han ikke forstod, og tolken så også passe fortvilet ut og hadde store problemer med å følge tempo til lagmannen. Til slutt så tillot jeg meg å rekke opp hånda da, og spørre om ikke lagmannen kunne senke tempo eller bryte ned spørsmålene til mer forståelig norsk, da, ikke sånn juridisk norsk. Og jeg var veldig høflig, altså, selvfølgelig. Men da ble lagmannen ganske irritert og spurte om meg direkte. Viser de forakt for retten? Nei, jeg synes jo ikke jeg gjorde det. Nei, han skulle ha seg frabedt slik innblanding. Og hvis det gjentok seg, så kom jeg til å bli utvist fra retten da. Bli kastet ut rett og slett da. Det var omtrent som han skulle ha seg frabedt frekkheter fra en nesevis relativt ung dame da, kan du si. Fikk du noe ytterligere bekreftelse på at han ikke forstod i løpet av hovedforhandlingen? Altså, hadde du noe ytterligere kontakt med Fritz annet enn i selve rettsmøtene? Ja, jeg var borte hos han i fengsel flere ganger i uka. Denne rettssaken varte jo i 3 uker. Og da ble det helt klart for meg at han ikke forstod noen ting. Han gjentok stadig at følgende setning. Politiet lurer meg. Politiet lurer meg til å si jeg har gjort det, jeg har ikke gjort det, jeg har ikke rørt de jentene, ikke sant? Og når jeg prøvde å si omtrent det samme som lagmannen hadde sagt, så skjønte han ingenting, altså. Men han var jo ensom og livredd og kjempet med ryggen mot veggen, sånn som jeg har sett i ettertid. Har du noen oppfatning av om han forstod rekkevidden av det han sa når han tilstod? Nei. Jeg har oppfatning om det, ja. Han forstod det ikke, nei. Han forstod ikke hva som kom til å bli resultatet av det. Ikke kan dommeren tegnspråk? Ikke kan aktor tegnspråk? Ikke kan juryen eller forsvareren tegnspråk? Så det du mener å si at de døve bør jo ikke gå straffbare handlinger? Nei, det burde ingen gjøre. Nei, seg, men min konklusjon er jo at hele tilståelsen mener du beror på kommunikasjonssvikt. Han har rett og slett ikke forstått hva han har tilstått eller hva han ikke har tilstått. Altså, jeg etterlyser en mer ydmyk holdning i forhold til usikkerhet, tvil. Tegnspråk er ikke bare en variant av norsk, det er et eget språk. Ja, ja. Det er også viktig om den døven har hatt noen form for opplæring i den tidlige fasen av livet, og dette, ja, ja, forstår jeg, er mye viktigere enn jeg har trodd før jeg kom inn i dette. Hvem som har laget det? Fritz. Og der står Fritz først. Ja. Det er et bilde som er laget til en baker i Sandfjord, som laget. De fikk lov å komme på 17. mai og spise med bløtkake de ville. Ja, det var det stas. Det er ikke så ofte man fikk det i 50 år. Var det enkelt å kommunisere med, når jeg tenker på det, altså forståelse av ord og begreper? Når det gjaldt å snakke om mer kompliserte personlige ting, eller mer abstrakte begreper, så var hverken jeg noe særlig god i tegnspråk den første året, og han hadde vel ikke heller et stort ordforråd sånn i forhold til en vanlig hørende gutt i samme alder. Et begrep som har vært veldig sentralt i Fritz Moens straffesaker, og da kan jeg gjøre sånn som vi vet at politiet har sagt til Fritz. Ja. Kan du fortelle meg sannheten? Ja. Å fortelle sannhet er jo en abstraksjon.
når man ikke blir bedt om å konkretisere det. Hvis det hadde vært i dag, og han hadde fått det spørsmålet, så tror jeg man måtte laget et spørsmål hvor man ba om, kan du være snill og fortelle det som skjedde fra begynnelsen og utover hvert ledd. Kan du fortelle det? Og da kunne man brukt liksom sannheten, det som skjedde, det som er sant. Skulle ikke forundre meg om han da hadde lest i avisen og sett om dette, og så gjenga han. Han trodde at han skulle fortelle et forløp som han kunne tenke seg hadde skjedd. Og så etterpå sier han, men det var ikke jeg som gjorde det. Men han prøver liksom å fortelle dem at jeg har forstått at denne jenta er drept. Men jeg har ikke gjort det. Kanskje det korresponderer noe mer med hans måte å være på. Han skulle være høflig. Altså, de hadde jo veldig respekt for hørende mennesker. De var jo litt sånn, vi døve som ikke klarer oss så godt, og dere hørende er jo liksom sjefene våre og sånn, for de var jo alltid regjert av hørende. Men det virker som om han var ganske sosial, han Fritz, da, sånn... Ja, men det var han. Ja. Ja, han var alltid med på ting som skjedde. Hele tiden. Far til Fritz var jo tysk soldat. Stemmer det. Mm. Og jeg forstod det sånn at han så aldri faren. Nei. Han kjente ikke til. Han så moren, men det tok litt tid. Han kom en dag og spurte om jeg kunne oppspore moren hans. Om vi kunne dra og besøke henne. Uh-huh. Husker du turen ut dit? Jeg husker mest at vi kjørte ut... vi dro av sted, at han var så fint kledd, og at vi var veldig spente begge to. Det husker jeg veldig godt. Jeg husker ikke noe særlig av veien, men jeg husker når vi endelig fant frem, og vi kom til gård. Og moren kom ut av, litt avventende også da, ut av hoveddøren til et lite hus. Og jeg gikk imot henne, og vi hilste, og sa at her er Fritz, her er din sønn Fritz, og han hilste høytidelig. Tok han henne i hånden? Ja, han gjorde det. Men det var første gang mora da hadde sett han siden hun nærmest hadde født han da? Ja, han ble nok anbrakt på barnehjem da han ble født. Ja, direkte. Direkte, ja. Hun hadde ikke hatt noe omsorg for ham, og mente selv at hun heller ikke hadde forutsetninger til det. Han var tyske barn, han var døv. Prøvde Fritz å snakke til henne? Ja, jeg tror Fritz spurte om hvorfor ga du meg bort. Sikker med en svær sikkert. Jævlig.